Ikke nok en mann å vente på der. Jeg håper ikke det misforståelse at du tror du skal veksle med denne mannen som kommer. Men der det et lag som altså veksler like foran Bjørn Dæhlie. Og ikke hindre han. Så jubles det. Det var IS med norske flagg. Bjørn Dæhlie kommer i flott stil. Du i form da, Bjørn? Du så god da at du skal gå fem miler på søndag? Det hadde vært krem de la krem. Hadde du vært i toppslag med Bjørn Dæhlie, Terje Langli, Vegard Ulvang og Kristen Kjeldal? 1.30-1.32, der det var differansen ved veksling. Så var den altså oppe i helhet 57 en stund. Men vi vet jo ikke hva Bjørn Dæhlie tenker, om han tar det litt rolig og prøver å gå rasjonelt for å ikke å gå på noen slags sprekker. Og så fortsatt så ikke Mogren, han kjører slalom inn på her nå. Han var litt ut av balanse der i stunden, den godeste togning, men tok det fint inn. 1.56,9, det altså bare noen tideler han har tapt fra vår passering ute i løypa der, Bjørn Dæhlie. Og det bare små justeringer. Så kommer da Italia. Og Silvano Barco, han har ikke så fryktelig langt fram, men han har så langt fram at jeg synes det ser vanskelig ut. Det måtte være om finnen fikk nok, men Togny Mogren så ut å være virkelig i drag, og han blir en av de fryktelig farlige på fem miler på søndag. 2.21 var Italia etter, og så går altså Bjørn Dæhlie da inn de siste metrene. Norge vil ta gull på denne VM-stafetten over 4x10 kilometer. Vi har følgende lag, Øyvind Skånes, som slo knockout på alle i åpningsetappen. Terje Langli gjorde det samme på sin etappe, og se, han hever armene over folket det han kommer inn på skistadion. Det tusenvis på tusenvis av tilskuere. Det norske flagg som vifter, det finske flagg, det svenske flagg, det italienske flagg. Han vifter, han har så god tid, han så lykkelig, og her ved målstreken så står de tre andre, Øyvind Skånes, Terje Langli, Vegard Ulvang, som alle har gjort et kjempeløp, som har gått den beste etappen på sin etappe, og Bjørn Dæhlie går inn her. Bjørn Dæhlie går inn. Vi verdensmestre på 4x10 kilometer stafett, på første gang siden 1985 i Sefeld. Heia Norge! Heia Bjørn Dæhlie! Heia Øyvind Skånes! Heia Terje Langli! Og heia Vegard Ulvang! Ja, ja, ja! Ja, det var et stort øyeblikk. Og de norske flaggene, de kom på full stang og full heving med en eneste gang. Og vi så det på Bjørn Dæhlie. Det var ingen mann som hadde slitt seg ut. Han hadde bare gjort jobben sin. Og den delen av verket fullført han som de andre hadde lagt opp. Da se på det her. Se på den gesten der. Den kommer vi til å se noen ganger på norsk grensen i løpet av dagen. Og vel forhåpentligvis også framtida. Ja, skal vi se. Norge vekslet altså 1.38 foran Sverige. Det betyr at Torgny Mogren ikke har gått inn noe på Bjørn Dæhlie. Men vi understreker at dette ikke sammenlignbart. Men Sverige tar altså sølle etter Norges suverene kvartett. Og så mange ganger som svenskene har triumfert, så unner de oss sikkert denne seieren. Og Torgny Mogren, en av de store favorittene på fem miler på søndag, danser de siste skjær inn mot mållinja. Og der han inne til sølv i VM 1991 i stafett. 1.51,8. Altså nesten to minutter. Det altså en, det en helt annen stafett enn det var lagt i 1989, da fire lag kom samtidig inn. Og så Finland da, inn til bransjemedalje. Finland har jo ikke vært godkjent med medaljer hittil i dette verdensmesterskapet i Val d'Isère. Men her får finnene en bransjemedalje. De fire finske var Kuntisto, Kirvesneme, Isomette og Resem. Og vi ser også Italia bak der, som ikke greide å ta inn Finland. Gikk med hodet også Jari Resemen, 2.24,7 etter Norge, tredjeplass. Og så kommer Italia på fjerde. Og det nok en liten skuffelse for alle de som har møtt frem her for å se Italia ta nok en medalje. Men flott innsats allikevel, og Silvano Barco har gjort en bra jobb på siste etappe, men utgangspunktet var altså litt for svagt. Men disse fire gutta, de har grunn til å være aller mest glad, og selvfølgelig, de har det fullt fortjent. Og se her, det skulle nesten tro det var i Kollen. Se på alle de norske flaggene. Det helt klart at alle som har vært der, de har bare gitt seg over den norske kvartetten, som fullstendig har stått knockout på alle de andre lagene i denne 4x10 kilometer stafetten. Sina krafter med guldmedaljören på den distansen, norrmannen Terje Langli. Gunde Svan tar hand om tredje sträckan och då gäller det fristil. Svans uppgift blir att ge Torgny Mogren en betryggande ledning, precis som han gjorde i OS i Calgary.
Och det är alltså Torgny Mogren som än en gång får ta hand om slutsträckan. Torgny har varit slutman i 10 lopp i det svenska laget. 8 gånger har han varit först över mållinjen. Så är det klart för start i Val d'Fiem. Startman alltså för Sverige, Thomas Eriksson med nummer 1. För Norge, Öyvind Skånes med nummer 4. För Sovjet, Badamchin med nummer 5. För Italien, De Solt med nummer 7. Och för Finland med nummer 2, Kosisto. Besatt av att nu ska